God morgen! Jeg har nettopp stått opp. Guro har kommet hjem. Der hørte dere ho. Jeg tenkte jeg skulle bare gå i dusjen nå, sånn at jeg er ferdig til å dra på jobb. Jeg begynner på jobb klokka 12 i dag. Og da er det greit å bare, da er det like greit å bare gå ut og dusje. Herregud, så trøtt jeg så ut da. Og så er jeg sånn skikkelig rød i kinna. Jeg vet ikke hva jeg har. Ja, men i går så sovnet jeg i stolen. Ikke stol. Den stolen. Ja, for den er jo behagelig å sitte i med. Jeg sovnet ved spisestuebordet i går, for jeg satt og ventet på at vloggen skulle gjøre seg ferdig med å produsere. Og plutselig, jeg hadde på en YouTube-video mens jeg satt og ventet. Og så våkna jeg, og så plutselig så var den videoen ferdig. Og jeg har ikke peiling på hvor lenge jeg sov, men plutselig så var det liksom, jeg bare, ok, da, nå er det på tide å gå og legge seg. Så jeg gikk og la meg og sovna veldig fort. Men nå skal Guro lage i stand noe frokost til oss, mens jeg går i dusjen. Og så får vi se om det er det. Jeg tror ikke det er så veldig mye annet vi rekker egentlig, men det er jo noe i hvert fall. Tid for å lage frokost. Jeg skal bruke Drink & Go-maskinen som jeg og Pia fikk til jul et år av mamma og pappa. Vi skal lage smoothien oppi der. I smoothien så skal jeg ha, jeg har en frossen banan her. Så har jeg også en smoothie-blanding med grønnkål, ananas, mango og banan som vi har kjøpt på Rema, tror jeg. De her er, ja, Rema, ja, står der. Veldig bra. Så som ekstra væske heter det. Så skal jeg bruke den juicen her som er fra Sverige. Det er en multivitamin-juice. Veldig god. Og så som ekstra protein så skal jeg bruke whey proteinpulver i jordbær. Og ja, da skal vi bare blande det sammen til en fancy smoothie. Da har vi proteinpulver oppi der. Så tar vi litt av den blandingen her. Det er spennende som jeg støtter oppi. Jeg lager ganske mye, for da kan Pia få, oi sånn, den gikk jo oppi der. Da kan Pia få, vi kan bruke det til mellommåltid og sånne ting også. Go in. Så plukker vi opp det vi har mistet her. Nå er den ganske full, men jeg skal se om jeg får opp i en halv sånn banan i hvert fall. Og så har vi opp i jusen. Jeg liker smoothiene ganske flytende, så jeg har ganske mye jus oppi. Sånn, så ser vi hvordan det blir. Da har vi frokostsmoothien der, og så har jeg også det ble ekstra. Så da fikk Pia med seg til mellommåltid på jobben også. Jeg skal innrømme det at jeg leste jo ikke bakpå proteinpulveret mitt før jeg brukte det. Så jeg har nå sett at det kan være spor av melk og eggene. Så pass på det, folkens, at dere tar et proteinpulver som ikke har det, hvis dere er veganere. Men smoothien ble i hvert fall veldig god, og en kjempefin frokost og mellommåltid til Pia på jobb. Nå tenkte jeg at jeg skulle lage lunsj til som Pia skal få med seg på jobb. Og bare sånn at det er sagt, så lager jeg det fordi jeg synes det er moro og gøy, ikke fordi hun ikke klarer det selv. Sånn at da er det sagt. Men vi skal bruke noen av det varige noen taco-lefser fra i går. Så da skal hun få med en sånn med avokado, agurk, tomat og babyspinat. Dette blir da lunsjen til Pia. Tomatene de var ikke så fine, så jeg fikk ikke brukt dem, men jeg tok litt rester av taco-sausen fra i går i stedet. Også litt gul paprika, bare for at få litt farge, så da skal jeg rulle den sammen og pakke den inn. Tid for lunsj, og jeg spiser restetaco fra i går, så det er nam nam. Liksom, ja, det er en taco. Gjør lista min for i dag, begynner å bli kortere. Yay! Pia har skrevet liste til meg i dag, hva jeg skal gjøre. Og jeg har krysset av 3 ting, og strengt tatt den ene krysset Pia før hun dro. Men vi har skrevet, forlagt ut blogginnlegget i dag, så det gjorde Pia til morgendag. Og så
Ja, så har jeg vært hos bestefar, så det har jeg fått krysset av. Og jeg har svart på kommentarer på YouTube. Holy moly, folkens. Vi hadde så mye kommentarer vi ikke har svart på. Vi pleier å være veldig sånn, for vi har veldig lyst til å kunne svare på alle kommentarene dere gir oss. Så jeg satt nå og svarte på kommentarer. Jeg tror jeg har holdt på en time, faktisk, med å svare på alle. Det eneste vi ikke har svart på er de forslagene som Pia spurte etter i en vlogg med sånne rare matkombinasjoner som dere spiser. Bare fordi at det er liksom ikke noe å svare på det. Pluss at vi skal da tydeligvis mest sannsynligvis lage en video på det senere, så da kommer det jo forslagene med der. Men det er så hyggelig å sitte sånn og svare på alle kommentarene og sånn, for dere er jo så herlige alle sammen. Hjelpes meg. Men nå er det i hvert fall det gjort, så nå skal jeg skrive blogginnlegget som skal ut i morgen. Fordi i morgen så reiser jeg og kjæresten på ferie, så i helgen så blir det på en måte gå mye på Pia. Så jeg tenkte da at jeg skulle skrive blogginnlegget som skal ut i morgen. Og så skal jeg filme en Plan With Me-video. Faktisk, vi har kommet tilbake til at vi driver med det igjen, og det er så fint, det er så koselig, og for ikke å snakke om deilig, bare få litt orden i hverdagen. Så det skal jeg gjøre, og så må jeg snart, ikke snart, mye klokka? Ja, det er 4 timer til jeg skal møte opp i kinoen, så, men jeg skal dusje og sånn før det, så fortsatt mye å gjøre, for å si det sånn da. Da er jeg ferdig med en ting til på lista mi. Yay! Jeg har filmet Plan With Me-video. Skal vi se. Ser dere at det ligger der? Nei, det var en meget rar vinkel å vise dere i. Men nå skal jeg gå i dusjen og sånne ting. Og så har jeg nødt til å begynne å pakke for København. Jeg har enda ikke pakket. Jeg blir stresset av meg selv. Jeg tror nok jeg rekker det i morgen sånn sett. For jeg tror ikke det er noe som må vaskes egentlig. For jeg har ganske mye rene klær i skapet. Men det er bare det å vite at det er pakket og sånne ting. Pluss at jeg skal også filme en sånn, hva jeg har i reisetoalettmappa mi type ting, og hva jeg tar med av sminke og sånn. Så jeg må jo pakke, rett og slett. Så vi får se hva jeg rekker, men nå skal jeg i hvert fall gå i dusjen. Det er 1 time og et kvarter til jeg må kjøre for å plukke opp kjæresten, så det skal gå. Det skal gå. Så nå setter vi på musikk, og så går vi i dusjen, og så blir det bra. Jeg gleder meg så sykt å se den filmen, at jeg klarer nesten ikke å vente. Jeg trenger ikke å vente så lenge da, for det er bare en time til vi skal møtes. Men vi skal se Fantastic Beasts and Where to Find Them. Jesus, det var vanskelig å si. Det er jo en film som er på en måte i samme univers som Harry Potter var, og hvis dere har følt oss en stund, så vet dere hva jeg synes om Harry Potter. Ah, dream. Så at det nå kommer flere filmer av det universet er bare en drøm. Jeg trodde aldri jeg skulle gå på en premiere igjen som hadde noe med Harry Potter å gjøre. Ikke at, jeg liker ikke å si at det er en Harry Potter-film, men i hvert fall en film skrevet av J.K. Rowling. Woohoo! Så jeg gleder meg så sykt til å se den, og det kommer til å bli så utrolig bra. Jeg håper det i hvert fall. Jeg har hørt litt grann miksa greier om filmen, men de fleste virker som liker den. Jeg tror det skal mye til før jeg ikke liker den. Så jeg er ganske spent på å se den i hvert fall. Jeg skal ha den blå bakgrunnen med Gobi, liksom. Mm-hmm. Og så må vi ta screenshot av den på telefonen. Mm-hmm. Tid for pakking til København i morgen. Yay! For hittil så har jeg lagt opp i 1 par sko. Så godt i gang, godt i gang. Her har jeg pentøy jeg skal ha på meg. Det er den røde kjolen min med den svarte jakka, og så er det jo da den kjolen som jeg hadde på meg på julebordet under. Jeg bare hengte på 1 klessinger. Men det er da den andre kjolen jeg skal ha på meg. For jeg har lyst til å ha 1 penkjole i København på fredagen, og så har jeg lyst til å ha 1 penkjole på båten på lørdag. Sånn at jeg slipper å gå i samme. Da er jeg ferdig pakka. Pentøy, undertøy og pysj, vanlige klær. Og bak her så har vi sko. Sånn skincare, tannbørste og tannpasta og alt sånn, sminke, den skal jeg filme video på i morgen. Så har vi shampoo, balsamspray, tørrshampoo, hårbørste, og under der så ligger heatprotecten, så jeg må legge hårføner i morgen. Jeg skal også legge inn 1 ekstra håndkle, fordi på hotellet og sånn så er det gjerne bare 1 håndkle til hver.
Eller sånn pittelitet. Så jeg pleier, liker å ha med meg et ekstra. Den kinoen, folkens, var så utrolig bra. Hjelpes meg! Åh, jeg hadde egentlig aldri trodd at jeg skulle sitte på en kino igjen og høre den Harry Potter-melodien på førsten av filmen, og få den der følelsen av at du var i Harry Potter-universet igjen. Men den har jeg nettopp hatt. Filmen var utrolig bra. Jeg gleder meg til de neste. Enten så er det det at det skal komme fem til, eller så er det det at det skal være fem til sammen. Om han Newt Scalamander, eller hva han heter for noe. Men filmen var kjempefin, morsom, spennende. Akkurat hva du hadde håpet at en film i det universet skal være. Med litt sånne små overraskelser sånn innimellom. Jeg skal ikke si for mye, for jeg har ikke lyst til å ødelegge for noen som har tenkt å se den eller noe sånt nå. Men Eddie Redmayne var perfekt inn rollen som Newt. Jeg likte de fire hovedpersonene, eller de jeg kaller for fire hovedpersoner, da. Likte jeg veldig godt alle sammen. Og det er jo veldig bra, for da klarer du jo liksom få en connection med dem, liksom, hvis du liker dem. Nei, altså, det er jo en helt ny side på en måte, for det her handler jo, ja, det handler om menneskene, men det handler jo også om disse vesene og disse skapningene som han driver og flyr rundt med. Og altså, hvor morsomt hadde det ikke vært å vært inne i hodet til J.K. Rowling, i hvert fall en liten stund, og sett alt som flyr inni der. Fordi disse vesene som dukker opp i den filmen her, det er helt utrolig. Også noen har fantasi til å i det hele tatt komme opp med det her. Og da at det klarer å gå fra hodet hennes og ut på film, hvor du sitter og bare blir sånn... det var noen kjempesøte vesener, og så var det noen som ikke var fullt så søte. Men allikevel så blir, du sitter bare, se på den da, hver gang det kommer opp et nytt vesen på skjermen, fordi at de er bare så spesielle og fine. Så det er liksom sånn, du får skikkelig lyst til å jobbe med sånne dyr, alt jeg får si. Og ja, jeg vet at de ikke finnes, men det er lov til å drømme. Jeg synes også det var veldig morsomt, fordi Hogwarts, eller Galtvort, blir jo nevnt flere ganger. Albus Dumbledore blir nevnt. Så det er sånn du på en måte husker på at det her er samme verden som Harry Potter lever i, bare mange år før, alt jeg vil si. Altså, det her handlingen her nå foregår jo før Harry Potter. Så fordi at karakterer som på en måte du kjenner og har blitt glad i gjennom Harry Potter-filmene blir enten nevnt eller, ja, de blir bare nevnt, det er ingen som dukker opp. Nei, altså, utrolig bra. Jeg tror de fleste som jeg var på kino sammen i dag likte filmen. Mamma var veldig begeistret. Hun likte den i hvert fall. Det var noe hun syntes var litt langdratt, som hun sa. Men jeg tror liksom at hun likte den veldig godt. Og så kjæresten tror jeg likte den. Mari likte den. Og Kine og Moi tror jeg også likte den veldig godt. Filmen var jo ferdig 22:30, så det var liksom, det var ingen av oss som på en måte tok på en måte tid til å stå og prate om filmen og sånn, for vi var trøtte og ville hjem alle sammen, tror jeg. Nei, en veldig positiv opplevelse, og jeg gleder meg til fortsettelsen. Pia fikk jo ikke vært med i dag, fordi hun jobbet til 8:00, og det var da filmen startet. Så jeg skal helt klart se på den her på kino igjen sammen med Pia. Og Maria. Det eneste som var, men det vet jeg ikke om har noe med øya mine å gjøre, eller... For det her er jo en film som er filmet for 3D. Noe som var veldig tydelig i måten de har filmet visse ting. Men i førsten så hadde jeg veldig vanskeligheter med å fokusere. Altså, jeg klarte å se på en måte... Jeg så veldig godt den, hvis det var en person da, som på en måte fokuset skulle være på. Men... Og jeg har hatt det her sånn med flere filmer, og jeg tror alle de filmene jeg har hatt det sånn her med har vært 3D, filmer som har vært filmet for 3D. Fordi at jeg får en sånn... Fordi lerretet er så stort også, så får jeg sånn at det blir for stort og for nærme til at jeg klarer å få med alt på skjermen uten at
det ikke blir fokusert på en måte. Jeg ser veldig skurrete. Det er helt sikkert øya mine der noe galt med, men på en måte jeg klarer å se personen som står midt i bildet og som på en måte skal fokuseres på, og hvis jeg flytter blikket til noe annet, så kan jeg fokusere på det også, men det blir på en måte for stort for meg, sånn at jeg klarer ikke å se hele bildet samlet like fokusert da. Og det er litt synd, fordi i førsten av filmen, når det var mye som skjedde, og mange ting du kanskje skulle sett på en gang og sånn, så klarte ikke øya mine å henge med på det. Så det ble veldig tåkete, så jeg måtte på en måte liksom lokke en øya litt og prøve å fokusere igjen, og så kunne jeg åpne. Men utover i filmen så ble det bedre, det er derfor jeg tror det at øya mine trenger bare å vende seg litt til på en måte den store skjermen og hele den kinogreia da, før de klarer å fokusere på det. Da sier vi natta, og sov godt, og ha en fin dag, og alt det greiene der. Og så ses vi igjen i morgen. Natta!